Siste uke har vi egentlig bare tenkt på å kjøre gravemaskinen og grave opp gamle her, så det er det vi skal ut på nå. Det eneste jeg angrer på er at jeg hoppte på trynet etter jeg skåret der, så nå er jeg litt sånn småstimmel rundt i nasen, men håper jeg ikke kjører gravemaskinen i murene her borte. Nå tror jeg vi skal konsentrere oss om oss selv, og så får Molde ha de rike onklene sine i bakhånden også. Så får jeg gå og grave gravemaskinen, for nå står de og roper på meg her.